Trond? Trond? Ja, litt høyde. Trond setter alle sammen! Trond setter! Ja, hun har vært med meg sammen i hele dag, så hun var fire. Det er helt fantastisk, det er kameraet ditt, altså. Og det er et billig kamera. Nei, men mora må sitte over. Og jeg var i dag så var det sånn kjertesvillig. Helt fantastisk. Det er bare 60 mil. Trond, Trond! Film. Må jeg gjøre det altså når man kan ha sjansen? Det er bare fyren på alle. Var det tomt? Var det tomt? Ja. Okay. Ja, back up. Sorry. Jeg vil feil. Det var ganske mye vi hadde. Du er grina for helvete! Nei, det er litt grønt. Det er gul. Ja, så det er så det går bra. Det er veldig fyrt med nyåret. Vi tror hun er glatt her. Hva er det?